sitter der borte. Han har hvit eller sort eller mønstrete skjorte, han der. Han ser helt harmløs ut nå, men det aldri godt å si hva sånne folk kan finne på. Se på den mannen, han sitter og leser. Han hvit eller sort eller kanskje kineser, jeg vet. Det smileren, da han super, ja visst. Og medlem av Norsk Front, i hvert fall han kommunist. Det noe med en, jeg har sett den typen før. Jeg skjønte det med en gang jeg så han. Det noe med en, hva det han tror han gjør? Jeg hører ikke sjela mi i vann på at han en arrogant bedriden overklassefant. I hvert fall han svensk, ikke sant? Folk kan se ut sånn. Det noe med en, hva sitter han der og glor? For kan ikke han slå blikket ned? Han alene, hva har han da? Et tomannsbord, for tror han at han mot i kar? Og det stikker bort og tar, og denger han litt i selvforsvar. Og lærer han å la folk i fred.